I Kristiansand dyrepark bor det en sjimpanse som heter Julius. Han er over 40 år gammel, og han er sjimpanseflokkens alfahann. Det nærmeste sjimpansene kommer en president. Det skal sies at Julius er langt bedre skikket til den jobben enn flere presidenter jeg vet om. Men det var ikke alltid sånn, for Julius ble utstøtt av sjimpanseflokken når han var baby. En morgen fant de en liggende på bakken, og noen hadde bitt av tuppen av pekefingeren hans. Direktør Edvard Moseid og lege Billy Glad måtte gjennomføre en livsfarlig redningsaksjon for å redde den dyrebare sjimpansebabyen. Og Julius, han ble den nye lillebroren i familiene Moseid og Glad. I Som en bror, som er skrevet av Alfred Fidjestøl, kan dere lese om hvordan Julius hadde det blant menneskene. Om hvordan han ble superstjerne på barne-TV, og den lange, vanskelige veien til det livet han har i dag. Underveis er det lett å lure på om vi mennesker tar vårt ansvar på alvor når vi bestemmer hvordan dyr skal leve livene sine. Året er 1664. Stedet er Grimsrud. Anne Pedersdotter er anklaget for hekseri og skal brennes på bålet. Hun hevder hun er uskyldig, men blir likevel dømt og brent. Slik var det for mange år siden. Kvinner ble brent på bålet, bare fordi noen mistenkte dem for å være hekser. Det trengte ikke være sant engang. Hovedpersonen Edvard, som heller vil marineres i fiskeslo og kastes ut i et haibasseng enn å dra på telttur, blir av sin mor og far tvunget med på en helt vanlig familieutflukt, med overnatting i telt. Turen går til Grimsrudskogen, som står i fare for å bli erstattet med et stort kjøpesenter. Dette kan altså bli familiens aller siste telttur. Og den blir noe helt annet enn det de hadde forestilt seg. Jeg nevner bare trollkatter og parasittiske underjordiske monstre, hevn og hypnose og en mørk, mørk familiehistorie. I denne tegneserieboken blandes ellevill fantasi og interessant historie, og fortellingen får oss til å tenke over hvem som egentlig er monstre her i verden. Dette er den fjerde boken om Edvard Rubicon, og jeg anbefaler deg å lese de tre første også. Har du lurt på hva som gjemmer seg i mørket? Kanskje du har hørt en rar lyd fra sidekanten ute i gaten etter mørkets frembrudd? For det er jo skummelt å gå ute når det er mørkt. Du kan jo ikke se hva som er rundt deg. Dette opplever Sebastian når han er på jakt etter spennende hendelser han kan skrive om i skoleavisen. Etter leggetid er den første boken i en tegneserieserie om avisgjengen. Og i denne boken undersøker journalisten Sebastian på oppdrag fra skoleavisen hva som faktisk skjuler seg i mørket. Da er det bare å åpne opp boken og begynne å lese Etter leggetid av Kristoffer Sjølberg. Når Buffy By prøver å stå på slalom første gang, oppdager hun at hun er skikkelig talentfull. Det er ingenting Buffy heller vil enn å fortsette å bli skikkelig, skikkelig god. Problemet er at slalom er noe av det dyreste du kan drive med på fritiden. Sett bort fra å ri, i alle fall om en må kjøpe hesten først. Buffy er glad i den lille familien sin som består av Buffy, mor og lillebror. Men penger det har de lite av. Moren til Buffy har liksom aldri fått helt dreisen på dette her med jobber og lønninger og regninger. Og det har egentlig alltid gått som passer bra. Buffy vet for eksempel hvordan hun skal få de andre til å le med henne og ikke av henne når hun har rare matpakker eller sålen på skoen faller av. Men dette med slalomen, det er annerledes. Lure, morsomme og tøffe Buffy prøver å løse problemet på alle mulige måter. Noen ting går bedre enn andre, og det blir ganske dramatisk. Denne boken heter Buffy By er talentfull, en selvbiografi, og er skrevet av Ingeborg Arvola og illustrert av Nora Brekk. Det finnes også en bok nummer to som heter Buffy By er inspirert, en spenningsroman. Marie, som du kanskje kjenner best som #nerd, har begynt i 9. klasse. Og det viser seg at Marie, hun er faktisk dritgod til å skrive, så hun har selvfølgelig blitt journalist i skoleavisen. Skoleavisredaktøren Magga har gitt Marie en sykt klein oppgave. Hun må intervjue Tarjei, en av de kjekkeste guttene i 10. klasse. I boken Fake av Mina Lystad følger vi Marie mens hun får både knuter og sommerfugler i magen. Hvis du har lest den første boken om Marie, #nerd, så vet du at Marie er skikkelig god på å drite seg ut.
Det skjer selvfølgelig i denne boken også. Men denne gangen her så blir det også publisert i skoleavisen.